Vi har en tradisjon I NM, det at de som presterer best I World Series of Poker, de følger opp med de desidert beste resultatene I NM også. Absolutt ikke noe press her, Espen Ulen Gjørstad. Du... Absolutt ikke. Absolutt ikke noe press, nei. Hvordan går det så langt? Det ganske kjedelig dag 1. Jeg fikk ikke bygd noe spesielt. Jeg tror jeg kanskje tilbake opp på startstack. Jeg startet dagen med sånn 80 000. Kanskje tilbake opp på sånn 100 nå. Men jeg ser at Mario, han på plass og passer på her. Ja, vi må nesten... Jeg fikk et spørsmål nylig faktisk. Hva prisen ville ha vært hvis jeg skulle ha solgt den? Tenkte jeg først sånn her. Kan jo selge den for hva som helst. Det jo bare en liten plastikkfigur, men... Men så begynte jeg å tenke sånn her. Jeg kan nesten ikke selge den nå, for at... Ja, den har på en måte blitt litt sånn her trademark. Så jeg tippet den... Hvis det noen som har lyst til å betale meg sånn 100 000 dollar, så kanskje... Kanskje de skal få den, men... Ellers så må jeg nok ha den med meg, ja. Going rate, hvis dere var I tvil, 100 000 dollar, hvis dere har lyst til å varte opp det for en plass Mario med en ganske så spesiell VSOP-historie, da det bare å si fra. Jeg tror Espen villig til å snakke I hvert fall.